Velkommen til streamen min. Dette en liten flyplass. En veldig liten, med bare 4 gates. Så 2, 3 og 4, jeg vet ikke hva de mener med. 1, det er kanskje heliporten der. Men vi står og venter på et screenshot av... Singapore Airlines skal komme ned derifra hvert øyeblikk. Bare se om det en annen metode å ta foto enn den der F12, for jeg så han morgen så lagde de skinsene til meg. Han gjorde det i går. Men her er det ingenting. Det å kunne ta... Kanskje han brukte snipping tool, det så sånn ut. Singapore Airlines skal komme hvert øyeblikk opp i skyene der. Et par minutter nå. Vi står på taket på denne her bilen og venter. Etter Singapore Airlines så kommer Philippine Airlines, kommer KLM, kommer SAS, kommer Norwegian. Men jeg er ikke helt sikker på. American Airlines. AA. Jeg synes jeg hører noen. Får vi se om det kommer et fly ned fra himmelen. Kommer ikke fra den siden, det skal komme her. Denne flyplassen her, den ble laget under 2. verdenskrig. Hører vi et fly nå? Jeg er litt usikker der. Dette scenarioet har jeg laget opp til workshop, men det er ikke utgitt public enda. Det er private for øyeblikket. Står klar på denne her velkomstkomiteen. Må det skje noe snart. 804. Arrival 8-10, ok. Men, ja, 6 minutter. Jeg vet ikke om det skal være med gaten til 8-10, ikke sikker. Denne kan jo jeg gjøre noe med i config-filen før jeg poster den. Jeg kan endre den til 8-05, for eksempel. Det skal ikke være noe problem. Men folk får bare ha litt tålmodighet der. Da rekker de å sette opp utstyr og sette på plass ting og ta den nede. Men det gjør jeg når flyet kommer ned for landing. Der kommer det. Ja, jeg kan se det. Der kommer det. Here it comes. Se. Beklager dette.
Da kan vi fortsette. Beklager. Viewen, her kommer Singapore Airlines. Jeg er klar med fotoapparatet. Kommer rett over fjellryggen her. Der har vi det. Kommer der. Gi faen, Willem! Sånn 5 minutter mellomrom her nå, 4 stykk. Og så kommer det ikke noe fly før 09.15. For dette skal jo da ta av igjen 8... What? Oslo-flyet. Det er jo SAS-flyet. Det er det som kommer opp nå til... Oi, helsikken, har vi vært. Skal vi se. Der, ja. Oh my god. Ok. Dette kan bli litt trangt med tiden der, men... jeg må bare ta og lukke denne full fart, sånn. Og så må jeg få opp igjen streamen min, sånn. Sånn, da kan vi stikke av gårde og gjøre klart. Skal vi se hva trenger vi. Standing, han skal parkere på 4-eren. Da må vi ha, vi må ha cones, vi må ha GPU-en, stairs, og luggage. Ok. Så snart jeg flyer for drabber inn forbi her nå, så kommer Philippine Airlines ned. Hvert øyeblikk. Det er bra for deg. Hvis du ser på Willem, så sitter jeg i Discord. Dra deg inn her hvis du vil preike. Vi connecter et... Vi connecter denne her. Whoops! Sånn. Det flyet, det skal komme inn her. I believe. Ja. Nå skal egentlig Philippine Airlines komme ned for et øyeblikk. 809, ja det... Ja, det skal være her med gaten til 810. Så det lander litt grann før. Du, hva er det du holder på med nå? Skal du inn her? Halla igjen! Lenge siden, no time long see. For en vakker fugl du er. Har dere sett her? Hæ? Hæ? Se på dette her. Lauren! Ok, jeg er med. Dette fikser vi. Ja. Og så lamper vi den her ut med en gang, så kan vi ta med oss den siste kjeglen. Og så... Nei. Sånn. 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 Yeah.
begynne Airlines. Oh my god, lie. Shit, shit, shit. Connect dobbelt, connect GPU-prosjektet. Det er sånn skjer det alltid. Jeg fatter det ikke. Nei, nei.
til. Da ligger jeg. Staircase. Mindre passasjerene her ferdig med den. Jeg henter bare en til, så har jeg begge to her oppe. Sånn. Det jo ikke en staircase der. Der er han. Jeg mener jeg trykte på staircasen, men det får nå bare være. Det får du bruke deg. Den har ikke bein. Det kan jeg drite Jeg sliter alltid med airbussene. Åh, nå så inn i granskauen der da.
Jeg ser på det senere. Jeg må se noen tutorialer og videoer.